Vi skal over til siste del på dette forprogrammet. Vi skal over til økonomiske og politiske utfordringer i Russland. For å lede oss gjennom dette så er det en person som er godt kjent for de fleste av oss. Han har siden 1980 vært mer eller mindre et fast innslag på NRK for å dekke det som har skjedd i Russland og Østeuropa. Han er kanskje best kjent for sin dekning av statskuppet 19. august 1991, hvor han intervjuet Boris Jeltsin. Et intervju som også ble dekt av internasjonale medier som BBC, og ryktene skal ha det til at det også nådde frem til Gorbatsjov. I tillegg så hadde han en in-action-dekning av hendelsene i Vilnius i januar samme år. I en tid med igjen økte spenninger mellom Russland, Europa og USA, er vi heldige som har fått med oss Hans-Wilhelm Steinfeld til å belyse det som skjer på innsiden av Russland. Hjelp meg å ønske velkommen Hans-Wilhelm Steinfeld. Ja, takk for invitasjonen. Jeg prøver av og til å dimensjonere Russland for et norsk publikum ved å si at hvis dere står i Pasvikdalen og ser mot Beringstredet, så er det 11 timers tidsforskjell. Står dere i New York og ser mot Los Angeles, så er det bare 3 timers tidsforskjell. Vi skal snakke om Russland og skjebne for Putin i dag. Og da skal vi få frem en PowerPoint med litt hjelp, og der kommer den. Jeg begynner med nordområdene. Og her har vi da det politiske tandemet Vladimir Putin, 62 år, president i Russland, Dmitrij Medvedev, 50 år, statsminister i Russland, tidligere president. De er ulike dyrearter. Så har vi visestatsminister Dmitrij Rogozin, som avla Longyearbyen etter besøk i fjor, selv om han var svartelistet på EUs liste, så tok han seg en tur til Longyearbyen og uttalte at Arktis er et mekka for russerne. Jeg vil ta dere med på en liten reise i nordområdene, nord for polarsirkelen i Russland, det er mine egne bilder. Og her har vi for eksempel et uthus, typisk uthus på Ishavskysten sør for Novaya Zemlya. De fleste gjenkjenner utedassen. Der er en avskåret snute på en interkontinental ballistisk rakett. De har haglet nedover regnbeitene der i 40 år, heldigvis uten de mervede plutoniumsstridshodene ombord. Petjora-elven er 76.000 kilometer med sideløp fra Uralfjellet ut i Ishavsbassenget. Og her har vi da, her har vi da en også påseilet fisker i et ublitt møte med fiskerioppsynet. Problemet er alkohol i nordområdene. Etter den norske popmelodien, fyller har skylda for det meste, så også der oppe. Det russiske nærværet i nord er gammelt. Se på dette. Det er Taj Mahal nord for polarsirkelen. Det er 1400-tallsklosteret på Solovjetskijøyene, det største senter for pomorhandel, mens vi ut 1700-tallet kun hadde 700 familier bosatt nord for Salten i Kongeriket Norge, ifølge professor Kåre Lunden på Universitetet i Trondheim. Et spøtt fra klosteret ser landsbyene slik ut. Jeg viste det på Jotuns generalforsamling i fjor. Der er fremdeles marked for Jotun-maling i Russland, og gå til det, for de har 5 fabrikker der. Hopper vi 7000 kilometer østover, så kommer vi til Baikalsjøen. Det er verdens største innsjø. Veldig vakkert. Det kunne vært norsk natur, disse fjordene her. Og alene rommer denne sjøen 25% av alt ferskvann i verden. Og slik ser landsbyene ut like ved Baikalsjøen, hvis noen drar kjensel på landsbyene fra Salavetskøyene. Russerne har en sivilisasjonskrise i nordområdene nord for polarsirkelen. Og folk flykter fra de etablerte bosettingene
ut på tundraen, og storsamfunnet klarer ikke å opprettholde det sivilisasjonsnivå som var etablert i sovjettiden. Verst går det ut over Tsjuktsji-folket ved Beringstredet. Der er et lite veidefolk, og de holder på å sulte i hjel. Levekårsundersøkelser fra Kolahalvøyen viser dramatiske problemer også på grensen mot Norge. Fremdeles er vår russegrense den grense i verden der det er størst kontrast mellom rikdommen på vestsiden og fattigdommen på østsiden. Murmansk er på 25 år redusert med 125 000 innbyggere. Samtidig så er det slik at 80% av Russlands ubrukte naturressurser ligger nord for polarsirkelen, og det er nettopp da det blir problematisk når de ikke klarer å oppbære det nivå av sivilisasjon som de tross alt har bygget opp stein for stein gjennom noen hundre år. I den nye kalde krigen russerne mener vi nå opplever, så har Putin spilt det kinesiske kortet. Og det er en litt paradoksal åpning i et pokerspill sett med russiske øyne. I et edru gløtt fortalte Boris Jeltsin meg en gang hva som holdt han våken om natten og gjorde at han som president i Russland kastet seg villøst fra side til side i sengen. Det var hverken USA, NATO, trassige baltere, kranglete polakker. Det var Sibir. Territoriet Sibir er jo da ganske gigantisk. Det går ikke engang frem til Stillehavet. Det heter Primorskij kraj, eller Stillehavsregionen. Men her og frem til Ural ligger Sibir. Det er territorielt dobbelt så stort som Kina. Bare befolket av omflades av 15 millioner russere. Sør for Jensen bor der altså 1,3 milliarder. Og Sibir med de fem sibirske elvene pluss Baikalsjøen, så finner dere 70% av drikkevannet her i verden. Grunnvannsnivået synker i Kina. Vi som driver og leser periodiske tidsskrifter har jo lest de siste 20 år artikler som går på at tema for 3. verdenskrig vil kunne være kampen om drikkevannet. Jeg hører ikke til dem som tror på slike dommedagsprofetier. Men Boris Jeltsin selv brukte jo begrepet, så i et Lebensraum-perspektiv så var det ikke så lett å være russisk president og stette dette naboskapet. Så sent som i 1971 vurderte russerne bruk av atomvåpen mot Kina, da de hadde trefningene langs grenseelvene Usuri og øyen Damanski. Putin var høsten 2014 i Kina, kom hjem og fortalte smilende at han hadde fått en intensjonsavtale om kjøp av russisk gass til Kina. Stipulert verdi 500 milliarder amerikanske dollar. Det er penger det også. Problemet er at det går ikke et eneste gassrør fra Russland til Kina. Det er heller ingen LNG-kapasitet. Så hvordan den russiske gassen skal komme seg fra Sibir til Kina, det blir et metodespørsmål som ingen kan svare på. Og dessuten betaler ikke kineserne mer enn 2/3 av det EU gjør for gassen. Dette bare er som et lite innspill, for vi har hatt en forelesning om Kina nå. Det er ikke veldig lett for Russland å fortsette seg i forhold til den kinesiske økonomien, og de kan kalle seg partnere og kamerater så mye de bare vil. Men i 15 år forhandlet de forgjeves om et gassrør fra Sibir til Kina. Russerne fant det for politisk risikabelt å bygge det gassrøret. Imens har Putin selvfølgelig laget problemer for seg selv. Dette bildet var fra blodbad i Kiev for 2 år siden. Og det er mange som har spurt meg om jeg var deprimert på det bildet. Nei, det var sekunder før du skulle på i Dagsfunn, og jeg sto og lurte på, hva sier man til dette? 90 mennesker i Kiev drept på en uke. Den konflikten skal vi bare feie igjennom, for vi skal inn i Russland, vi skal se på den russiske økonomien nå. Men invasjonen på Krim i 2014, den ligger på dramanivå med de fem store konfliktene under den kalde krigen. Berlinblokaden 1948, invasjonen, omflads knusingen av arbeideroppstanden i Øst-Berlin 1953,
Invasjon i Ungarn 1956, invasjon av Tjekkoslovakia 1968, påpressing av militær unntakstilstand i Polen 1981. Konflikten med Ukraina er på dette dramanivået. Russerne påstår at ukrainerne har falt for nasjonalismen, men det er et tveegget sverd. Russerne mangler jo ingen nasjonalister selv. Jeg husker 4. oktober 2013 var det russisk marsj i Moskva, og der i følge gikk en svær ung kosakk med en ikon på en hesjestaur først, og gikk bort han og spurte, hvem er hovedfienden, og uten å mukke svarte den unge mannen, Satan og de ledsagende jøder, pluss alle fra Kaukasus og folk fra Sentralasia. Da synes jeg på en måte Putin har en oppgave hjemme før han skal begynne å belære ukrainerne om hva fascisme er. Kostnaden er stor for den sanksjonsduellen som har blitt utløst av denne konflikten for Russland. 2014-15 ble Russlands stabiliseringsfond halvert, og det vil bli ytterligere halvert nå i 2016. Dette offisielle tall som kom med det russiske statsbudsjettet i høst. Så ingen må si at ikke sanksjonene merkes. Styrken i sanksjonsduellen mellom øst og vest er egentlig kort fortalt. Russland teller 139 millioner innbyggere. Vesten har 952 millioner innbyggere. Russisk økonomi er omtrent som Italias, men 14 ganger mindre enn økonomiene i vest. EU, USA og tilliggende herligheter. Norge bare tilliggende herligheter og stadig mindre herlig. Hvordan kan dette true Putin-regimet, hvis det kan true? Jo, matmangel er kommet opp som en fare nå, fordi han har kuttet all import som en del av sanksjonsduellen fra EU. Det er halvparten av forbrukt mat i Russland. Sovjetunionen havnet på historiens søppledynge. Og spør dere overvektige 65-årige russere som jeg, hvorfor de lente seg tilbake for et kvart århundre siden og lot supermakten Sovjetunionen havne på historiens søppledynge, så vil mange si at vi var så slitne etter mange tiår med matmangel. I tillegg har du våpenrasling. Putin sa i september 2014, jeg kan ta Kiev på 2 dager, Warszawa og Bukuresti på 14 dager. Kan nok ta Kiev på 2 dager, men det står et litt falmet skilt langs veigrøftene mot Warszawa og Bukuresti. Paragraf 5 står der. Det er paragraf 5 i NATO-charteret. Om ikke Putin vet det, så vet den russiske generalstaben at et angrep på et NATO-land betyr 3. verdenskrig. Det vet i hvert fall den russiske generalstaben, fordi de avsatte Nikita Khrusjtsjov i 1964 på grunn av utplassering av atomraketter på Kuba året før. I samvirkning kan matmangel og våpenrasling bli en tilstrekkelig betingelse for regimeendring. Og disse regimeendringene, har dekket noen av dem, de kommer jo veldig fort på da. Gorbatsjov falt på 5 timer. Så når det først skjer, så kan det komme brått. Jeg sier ikke at det vil skje, men taper Putin denne duellen, så vil Russland være trengt lenger øst og være mer isolert enn på noe tidspunkt siden 1500-tallet. Da er Russland marginalisert. Og det er farlig. Høsten 2013 var det 6 uker symposium, og jeg var med på det. Det var på IMMO-institutt i Moskva, det er ganske svært. Og det var med et spørsmål, og alle samfunnsfag var til stede. Hvor hører Russland hjemme? Entydig svarte russiske vitenskapsfolk at når Russland i perioder har vært vestorientert, så har det gått fremover og bra med Russland. Lite forbehold om perioden 1941-45. Og når Russland har vært østorientert, så har det gått i regress. Da har det gått tilbake. Dette er en entydig oppfatning. Putin lever nå etter et gammelt russisk munnhall. Med Vesten kan vi alltid forhandle. Med Orienten må vi være venner. Det elendige styringsresultatet fra 2000 til 2014 motiverte Putin for eventyret på Krim. Ikke det at Boris Jeltsins styringsresultat var til å ta bølgen av, men vi skal gå litt i detalj.
90-tallet som Putin arvet var ganske ille. Jeg skal ikke dra hele privatiseringsprosessen av økonomien, men bare minne om at 1990-tallet påførte Russland alene som stat et demografisk svinn på mellom 9 og 10 millioner menn, det offisielle tall dette, og det var selvfølgelig krisen som oppstod på 90-tallet som førte til dette demografiske svinnet. Her er forskjellige årsaker til det, fem tror jeg har listet opp i forskjellige fora, men det er klart at et så enormt demografisk fall, hvor forventet levealder for menn synker fra litt over 70 år i 1991 til 53 år i 2000, da har det skjedd noe dramatisk i et samfunn. Og det er fylla, og det er sigaretter, og det er skilsmisser og depresjoner, og tre jobber, og det ene med det andre som ligger bak. Og jeg vil vel si at de russiske og ukrainske samfunnene lider av mange av de samme postkommunistiske syndromene. Hvorfor ville så Ukraina ha en avtale med EU i november 2013? Det har ikke skjedd noe i Ukraina økonomisk, innovasjonsmessig, vekstmessig på 30 år. De hadde 30 milliarder i gassgjeld til Russland og ønsket en assosieringsavtale. EU lå på kne etter Kypros-krisen. Jeg snakker ikke om flyktninger nå, jeg snakker om euroen. Og det eneste EU hadde å tilby den pro-russiske presidenten Viktor Yanukovych, det var 800 millioner euro i økonomisk håndslag, slik at Ukraina skulle ta det store spranget mot vest. Økonomisk dimensjonert så var det så dårlig at det lå for å si det med et ungarsk ordtak på nivået under baken på en frosk. Yanukovych måtte si nei, det skjønner jeg veldig godt. Han dro hjem, men han gjorde opp regning uten verdt. Ukrainsk ungdom så Schengen forsvinne, så studieplasser i vest forsvinne, så arbeidsplasser i vest forsvinne. Da gjenoppstod Yanukovych største mareritt og Putins største mareritt, Maidan. Dette feller Yanukovych i desember 2004, og nå gjenoppstår dette som en ungdommelig protest. Og deretter begynte panikken å dra seg sammen, og det ender, som vi alle vet, med invasjon og anneksjon av Krim i slutten av februar, begynnelsen av mars 2014. Denne gangen har Russland lagt seg ut med den største slaviske nasjonen etter russerne selv. Det var opprinnelig 48 millioner ukrainere, litt færre med Krim ute av dansen. Men hvilket samfunn er det russiske som gjør at ukrainerne bryter etter 350 års nær union med russerne? I Gorbatsjov-tiden var det et veldig berømt tidsskrift i Moskva som het Aganjok, og det summerer opp 100 års russisk historie 5. januar 2013. Hvorfor 1913? Jo, det er tsarens siste styringsår. Etterpå kommer det en verdenskrig, revolusjon, død og fordervelse. Og da skriver dette veldig berømte Aganjok, betyr den lille flamme. Som i 1913 har Russland i 2013 igjen fått en halvautoritær leder. Som i 1913 har Russland i 2013 fått et talentløst parlament, Duman. Som i 1913 har Russland i 2013 et hjelpeløst politi. Og som i 1913 har Russland i 2013 en grenseløs egoistisk elite. Russerne feirer juleferien etter nyttår. Dette var 5. januar. Det var faen til karakterbok å reise på juleferie med. Og det var russernes summering. Dette er naturligvis en speiling av at Putin-administrasjonen aldri klarte å bygge opp det sivile samfunnet. Det lovet de at de skulle gjøre i 2008 da Medvedev kom igjen, men det har fortsatt med militarisering. Produktiviteten i Russland er skral. Putin sier den er 3 til 4 ganger under vestlig nivå. Yukos beregnet produktiviteten da Khodorkovskij var sjef for Russlands største oljeselskap til å ligge 30 ganger under tysk nivå. Så det med produktiviteten har en konsekvens
Forrige riksrevisor i Russland, han var statsminister før Putin, Sergej Stipasjin, han slo fast allerede i 2003 at det finnes ingen innovasjon i russisk økonomi. Som gammel lektor i økonomisk historie er det da en fornøyelse å minne alle tvilere på at det er nær sammenheng mellom innovasjon og pluralitet. Banalt, to hoder tenker bedre enn ett hode. I Russland er det kun ett hode som tenker for tiden, og det er Putin, og det tenker ikke godt. Byråkratiet i Russland i dag anslås å være i hvert fall 10 ganger verre enn for 15 år siden. Ser Jeltsins gamle visestatsminister, en av Russlands beste økonomer, Grigorij Javlinskij. Kriminaliteten, mordhyppigheten i det russiske samfunnet ligger 40 ganger over EU-nivå, og der både Napoli og Palermo med i statistikken. Korrupsjonen, ja, konferansieren her Anders Kardes far kom til meg i Moskva i 2003, med hele hovedstyret i Sparebanken Nord-Norge. Og de fikk besøke mannen som hadde ledet Russlands nasjonalbank i 30 år. 20 år under kommunistene, 10 år under Jeltsin, Gennadij Gerasjenko. Han begynner, de hadde med ektefeller, begynner med å dra en vits om korrupsjon. Mannen har altså vært sjef for nasjonalbanken i 30 år. Jo, det er de to firmaene som er i sivilt søksmål. Så blir de innkalt til dommerkonferanse. Så sier dommeren, du har betalt meg $5,000 i bestikkelse, du har betalt meg $6,000, her har vi en diskrepanse. Enten betaler du deg opp, eller du får $1,000 igjen, slik at begge har betalt $5,000 hver, og så dømmer jeg etter loven. Da råtner rettsstaten på rot. Og korrupsjon er AIDS i den russiske økonomien. Det er ikke mine ord. Men en gammel venn, Vladimir Varov, han skrev Russlands uavhengighetserklæring, og han var justisminister i 1992 og gikk av i mars, fortvilet over korrupsjonen, og sa vi har ikke klart å unngå at dette utviklet seg til en full katastrofe. Den har bare fortsatt. Folk reagerer jo på dette. Juli 2012 kom det en meningsmåling i det store mediehuset Kommersant. Det er sånn 100 ganger Dagens Næringsliv i Russland. Den slo fast meningsmålingen at 55% av russerne ville utvandret dersom de hadde hatt noe sted å utvandre til. Verre var det at det knusende flertall av russisk ungdom yngre enn 24 år bare drømte om at de var født og kunne vokst opp i et mindre vesteuropeisk samfunn, velvalgt eller ikke. Belgia og Danmark var nevnt som eksempler. Så jeg hadde fornøyelsen i de siste 4 årene mine der borte, jeg har vært der 20, og undervise på juridisk fakultet ved Plekhanov-universitetet i Moskva, fra første studie til og med fjerde. Og det var jo ungdommer, sant, alderen 18-22 år, litt yngre enn mine barn, men de var gode i engelsk. Og forklaringen på dette, at ungdommen har snudd ryggen til Putin-regimet, det lå ofte i formuleringen, vi har vært på biltur i Europa rundt, vi med mamma og pappa og bestefar og bestemor, og vi har sett en annen verden. Da Sovjetunionen går i oppløsning i 1991, så hadde min generasjon ikke vært utenfor Sovjetunionen. Kun engelsk språk. Disse ungdommene snakker godt engelsk, de snakker våre barnspråk, og de er moderne. Naturligvis har rubelens fall i pris ført til en kalddusj for middelklassen. Middelklassen i Russland er ikke veldig stor, på grunn av piratiseringen, ikke privatiseringen, men piratiseringen av økonomien under 90-tallet og i forrige 10 år. Det som da er problemet, det er jo naturligvis dette, at en middelklasse alltid er skipets stabilisator, når vi snakker om demokrati. Er middelklassen svak, er demokratiet svagt, og det er det i Russland. Hvor lenge vil denne kalde krigen vare? Jeg har 5 minutter igjen. Tja! Børge Brende ba meg 5. februar i fjor om å være med på den store konferansen oppe i Kirkenes. Der var det guvernøren fra Murmansk, så var det Brende selv, Carl Bindt, deres ydmyke tjener og Jonas Gahr Støre. Mitt mandat, det var å spå hvordan
hvordan Russland vil behandle sine nabostater i nord om 10 år. Og da sa jeg at jeg føler meg jo litt som sigøynerkvinnen som er fratatt glasskulen med et sånt mandat. Jeg rett nok historiker, men ikke spåmann. Imidlertid, så dette spørsmålet, jeg har reist Norge rundt nå i halvannet år, sånn 15-16 ganger fra Vardø til Kristiansand. Spørsmålet i næringslivet er jo, hvor lenge vil denne kalde krigen vare? Hvis du tar the cooling down period etter de 5 crescendoene under den kalde krigen, så var nok varigheten av, skal vi si, den frigide frosten mellom øst og vest på mellom 4 og 8 år. Nå går nå verden fortere enn de gjorde i 1956 og 1968, men mitt tips basert på den slags observasjoner, hvis vi regner fra 2014, så må vi regne med i hvert fall 3 år med null dialog, uansett hva Putin mener. Det er vondt å bli sint når ingen blir redd. Med andre ord, etter det amerikanske presidentvalget 2017, neste høst, kan det nok bli vei i vellinga. Hvorfor? Hvis dere leser memoarene til Hillary Clinton, etter hun var ferdig som førstedame, heter Living History, der skriver Hillary Clinton, og blir hun president i USA, så kommer hun til å huske det. Hun skrev at 1990-tallet var god på den måten at USA og Russland samarbeidet. Hillary Clinton er ikke noe slumsøster i storpolitikken, og det skal ikke Putin forvente, men der ligger nok en erkjennelse hos demokratenes presidentkandidat om at du kommer ikke videre uten Russland. Hennes mann Bill Clinton og Boris Jeltsin, som var min venn, de var enige om en ting. Du får aldri en stabil sikkerhetsarkitektur over Europa uten at man tar tilbørlig hensyn til Russlands nasjonale interesser. Ja, men da må Russland te seg som folk. Og det de gjorde i Ukraina, det var ren copycat av det Adolf Hitler gjorde mot Tjekkoslovakia i 1938. Gudskjelov med mindre dramatiske konsekvenser, men tross alt med en klar rød, et klart rødt kort. Hvor stor støtte har Putin? Dere leser avisen. Å, han har 89% av stemmene. Da svarer jeg, Leonid Brezhnev hadde aldri mindre enn 99,2% av stemmene. Og hva kalte Gorbatsjov Brezhnevs 18 år ved makten? Jo, han kalte det for stagnasjonsæraen. Da Dmitrij Medvedev som president i Russland kom hit i våren 2010 og røbet at Jens Stoltenberg og han var blitt enige om delelinjen på sokkelen i Barentshavet, så spurte jeg på pressekonferansen, hvordan har dere klart å holde det hemmelig så lenge? Så begynner Russlands daværende president å le, og så sa han, fortielser er vi gode på i Russland. Sammensvergelser er noe vi har greie på. Det er viktig å huske når man skal ha et kildekritisk forhold til spørsmålet om oppslutningen omkring Vladimir Putin. Hadde han stått der i dag, så ville han nok lest, og det er vakkert, Russlands nasjonalpoem, men siden Putin ikke er her, så har jeg oversatt det til norsk. Da ville han nok appellert til dere å huske Fjodor Tjutsjevs ord fra første halvdel av 1800-tallet, og det lyder slik: forstanden fatter Russland ei, og tenk i vanlig mål, å nei, det er et eget land, må vite. På Russland må vi bare lite. Jeg ville bedt om ordet etter Putin, og sitert 10 ganger Wergeland i russisk poesi, Alexander Pusjkin, moderne russiske språkets far. Han skrev i sin tid etter Napoleonskrigene, Den bittre sannhetsvisdom står oss dog nærmere enn det opphøyde selvbedrag. Takk for oppmerksomheten.
Tack Hans-Wilhelm. Du ska också vara med oss senare i programmet. Vi har fått in många spørsmål. Vi räcker inte att svara på alla, men ett spørsmål som har kommit in. Du säga till Einar Lund i dagsfrågan. Du ska få en flaska brännevin hvis du sätter mig fast. Ett av de spørsmålene vi har fått, det är vad tror du om sannsynligheten för en revolution i Russland de nästa 5 åren? Jag var ju inne på detta med vilka betingelser som ska till för regimeändring. Husk att Putin gjorde gode ting i begynnelsen av sin presidenttid. Han ryddet upp efter det syriske marrete de hade i ekonomin. Folk satt och väntade på att landa ett år för att få lönningar. Och han har gett ett löfte till byarna. Jag tror att hvis denne dragkampen går vidare så allerede i dagen da, så lever 25% av russerne under grensen for eksistensminimum. Begynner du å nærme seg 40, så har du et kritisk merke. Hjelp meg å si en stor takk til Hans-Wilhelm.